Pavel Kulisnikov mot Mika Pautala. Pautala er altså så god. 34-28, men Kulisnikov 34-11 på fredag. Hva nå? Jeg tror vi får se 33-tallet. Opp mot 100 nå. Dette her så spennende. Kulisnikov raskest vel. 9-6 på Kulisnikov. 9-6 også på Pautala. Ja, 300-deler bak verdensrekorden til Wotherspoon. Kulisnikov traff brukbart. Han gjorde en ørliten feil i indre svingen, men han går godt nå. Han distanserer Pautala. Han har mange meter nå på finnen. Det et meget godt tegn, men så må han justere litt. Han roterer og misser i ytre der, men det går fort fortsatt. Hvor dette holder vel. Det 33. Hvor mye tapt han på dette her, Kulisnikov? 30. Fire blank. Det altså så nærme. Men det ny verdensrekord. Helt fantastisk av Pavel Kulisnikov. Vi drømte jo om 33-tallet, og det så nærme. Det kanskje bare 1000-del unna, men det fortsatt 34. Dermed den magiske grense som står. Den ryker i Salt Lake City. Hvilket drittløp. Unnskyld at jeg sier det. Hvilket drittløp. Han går strålende de første 100 meterne. Og så feiler han. Han gjør altså får en ustøhet i første indre. Så går han godt på vekslingssiden. Og så roterer han helt ut av posisjon, ut av siste ytre, og likevel så setter han verdensrekord. Og vi ser løpet bit for bit her. Nå fikk vi ikke se feilen i første indre, men her går Kulisnikov godt. Her går han bedre enn noen har gjort før han noen gang. Dypt, tungt, raske vendinger. Og så får vi dessverre ikke se ytresvingen hans. Men når han kommer til midten av ytresvingen, så ser vi at han får en rytmeforandring med armene. Han roterer i hoftepartiet, kommer ut av posisjon. Han legger jo igjen, jeg vil si, tideler. Og jeg tror den mannen i stand til å gå 34-8, kanskje 34-7. Unnskyld, 33-8, 33-7. Når vi kommer til Salt Lake City. Vi må begynne å si helt nye tall her. Han rører, han roter, han baller. Han går likevel 34 blank. Det helt utrolig, og vi har lest saker som om treneren som har sagt at Pavel Kulisnikov, han har ikke trent for å være noe i form til en helge her. Han skal være i form senere, han. Så dette her det ikke sikkert at Kulisnikov på toppnivå en gang. Selvfølgelig isen god, men det 34 blank på, som du sier, et ordentlig røreløp til han å være. Dette her kan gå the sky's the limit. Det vel et slags uttrykk. Det gjelder for Kulisnikov. Ingen grense for hvor bra han kan gjøre det. Det en historisk bra 500 meter. Vi ser 34-3-tallet på hele den topp 6-lista. Og så må vi ha en liten parentes.